Er det skrid på sexfronten mellom deg og partneren din? Da er du ikke alene om det. Mange par de kommer til meg og forteller at de har lite sex. Og det kan være at de ikke har hatt sex på måneder og år. Og mange har liten lyst. Og kanskje har den ene mindre lyst enn andre. Det er jo et faktum, dere, at det kan være mange grunner til at vi har det slik. Men resultatet er i hvert fall at når det er slik, da trer alle disse avvergemekanismene i sving. Og de er utrolig gode på. Vi synes å leve i en veldig sånn frigjort tilværelse, vi her i Norge. Og så er det slik at det skal være så fint og bra med sexlivet, men når det kommer til oss selv, så er det kanskje helt annerledes. Dette er jo et felt av livet vårt hvor vi kanskje er faktisk ganske usikre og generte. Og det er utrolig vanskelig å innrømme det. Og mange av oss, vi har veldig problemer med å være direkte i det, jo også kommunikasjon når det gjelder sex. Og det å også både vise og si til partneren hva du har behov for og lyst på, det er vanskelig det. Og det sitter langt inne å si noe om det partneren gjør mot deg, om du liker det. Kanskje skal du gi partneren litt mer anerkjennelse. Få oss klarer det godt nok. Så resultatet er jo liksom at det stivner ofte opp, og det blir avstand i stedet for mer nærhet. Så hvis den skal gjøre noe for at kåtheten skal vekkes, at varmen skal komme tilbake, og at det skal bli mer lidenskap, så må man faktisk gjøre noe for det. Det krever noe så usexy som planlegging. Dere må sette av tid til å pleie denne intime sfæren. Og da er det ikke bare tid, men det er det å gå på når det faktisk skal skje noen ting. Da må dere tørre åpenhet og være litt dristige om for hverandre. Da kan dere avansere veldig på dette planet og få det mye bedre sammen. Og så er det slik, dere, at jeg er styreleder i samlivsskolen. Og i samlivsskolen så skal jeg holde et kurs om seksualitet og mer eroskraft. Og det kurset det har jeg valgt sted for med omhu. Vi skal ha det nede på Strømstad spa. Og det er fordi at da skal dere kunne få litt, ja, løsne litt på snippen, nyte hverandre, være i fine omgivelser med spa-muligheter og god mat og fin natur og kose dere. Så kanskje dette kan være kurs for dere. Det skal holdes første helgen i november. Og da er det bare hvis dere har lyst og mulighet, så kan dere melde dere på allerede nå. Så hvorfor ikke ta under litt tid til å pleie sexlivet og romantikken? Velkommen er dere, hvis dere vil.